Takk, president. Det er lett å bli følelsesmessig engasjert og preget av de bildene og de historiene vi både ser og hører. Senest de siste dagene så fikk vi se bildet av den lille gutten som drukna i den engelske kanalen og drev i land på Karmøy. En hel familie hadde drukna på grunn av flukt. Det er trist at verden har et asylsystem som i seg selv genererer og i stor grad oppfordrer til migrasjon, selv om en strengt tatt ikke trenger reise langt og gjennom mange land for å beskytte sitt eget liv. Tiden er overmoden for at EU og Hellas setter seg i førersetet og får på plass et asylbehandlingssystem som står seg over tid. De migrantutfordringene vi har sett i EUs randzone, som Hellas og andre land, kan ikke løses av disse landene alene. Disse ad-hoc-løsningene som representantforslaget legger opp til, er ikke svaret på utfordringene på EUs yttergrense. De kan faktisk virke tvert imot sin hensikt og lokke enda flere familier med små barn på livsfarlig flukt. De prosesser som nå pågår i EU for revidering av felles asylregelverk er så måte oppløftende og en erkjennelse av at midlertidige løsninger ikke hjelper. I denne debatten som vi i dag har, president, om vi skal prioritere å avhjelpe EUs yttergrense i Hellas og Bosnia ytterligere utover det vi allerede har bidratt med, så er det viktig å huske på at Norge har deltatt frivillig i EUs relokaliseringsprogram. I henhold til Europakommisjonen var det kun EU-landet Irland og Malta som relokaliserte like mange asylsøkere som de var forpliktet til under den midlertidige relokaliseringen i 2015-2016. EU-landet Norge, Schweiz og Liechtenstein deltok altså frivillig. Og Norge bidrog også i en ad-hoc-løsning, relokalisering på Malta sommeren 2018. Og Norge har mottatt ca. 1000 personer der asylsøknader skulle vært behandlet i Hellas etter Dublin-regelverket, men som er blitt behandlet her. Og vi har i denne perioden også mottatt mange enslige mindreårige asylsøkere fra Hellas, og vi har mottatt flere familier. Totalt har vi avlastet Hellas med rundt 3000 migranter siden relokaliseringen i 2015-2016 startet. Og i denne perioden har Norge også bidratt med EØS-midler, materiell og personell i Hellas. President, det finnes dessverre ingen engangsløsning på et kontinuerlig migrasjonspress. EU trenger internt felles europeiske løsninger som ikke sender et signal om at de som kommer uten å ha grunnlag for opphold kan rekne med å forbli. Europa trenger løsninger som også innebærer at de som får avslag på opphold returnerer til sine heimland eller til trygge transittland. Skal flyktningekonvensjonen og asylinstituttet fungere i fremtiden, avhenger det av at systemet fungerer slik at det gir beskyttelse til mennesker som trenger det, og ikke at det utnyttes til andre formål. Takk.